Ja, i dag skal vi foreta en liten ammunisjonstest. Hagleammunisjon. Og formålet med det er å se hvordan de ulike materialene fungerer. Og spesielt med tanke på ettersøk, rådyrettersøk her da. Tanken er å teste de ulike haglstørrelsene og ulike materialene på litt forskjellige avstander. Nå sier jo i jegerprøveboka så snakkes det om 20-25 meter som makshold på rådyr og rev. Mens du kan strekke holdene opp til 35 meter med hagle på småvilt. I tillegg så har vi jo viltlovens paragraf 19 om human jakt. Den sier noe om hvilke forhold som skal være til stede når man skyter på et dyr. Da skal jo avstanden være riktig, dyret skal stå fritt, det skal ikke være i flokk. Man skjøter kalven før mora, man skyter ikke på dyr i høy fart, man skyter ikke på dyr med dårlig vinkel. Så det er utgangspunktet. Men på et ettersøk etter et rådyr, så kan det jo være andre ting som oppstår, som gjør at man må skjøte på litt lengre hold enn normalt. Og da er det viktig at man har testet ammunisjon på forhånd. Så i tillegg så har vi jo det med bly, et kommende blyforbud. Hva skal vi gjøre med det? Jo, da har vi noen andre materialer. Her er det blyskudd. Der er bly, der er bly, der er bly. Der er bly, der er bly, her er bly. Men her har vi da tungsten. Eller wolfram. Og det har høyere egenvekt enn bly. I tillegg så har jeg med noen patroner. Vismutpatroner. I haglstørrelse 2. Her er blyskuddene her i haglstørrelse 1. Her er BB. Her er sløggs. Jeg kommer ikke til å teste sløggsen og BB-en. Men altså teste buckshot. 9 kula. Kaliber 12. Og jeg skal teste Amox-ammunisjon. Der ser man jo at det går an å skyte på lengre hold. Da. At man kan strekke holdene litt. I forhold til regelverket så er det jo ikke noe aktuelt. Men på et ettersøk, da kan det være aktuelt. Her er da haglstørrelse. Ja, hvilken haglstørrelse, ja. Det er 3 millimeter skudd. Tre millimeter i hvert fall. Så det er kanskje en treer. Litt usikker. 3 millimeter diameter på hverandre. Det er ekstremt dyre skudd da. Det er jo også buckshoten der. Men under et rådyr ettersøk så kan det være aktuelt å bruke noe sånt. Her er blinken jeg tenker å bruke. Blinken her. Tilsvaret er faktisk litt større enn dødelig treffområde til et rådyr. Så det er vel det kryssfinner. Altså som jeg får gjennomskyting nå. Og da tenker jeg å prøve på 30 meter og 50 eller 60 meter. Jeg kommer til å måle opp avstand på forhånd. Våpnet jeg skyter med. En framsky halvautomat. Det har ingen sikta, optiske sikta, annet enn et korn frampå her. Så helt enkelt. Jeg skjøt med modified shock.
tror det. Modified shock, ja. Det er det jeg skyter med. Og det er godkjent for stål. Jeg har glad her da. Trykker jeg bare amox-patronene med såpass høyt at du må bruke stålgodkjent hagle. Første skuddet jeg testet er denne amox-tungsten. Da jeg tenker jeg begynner med 50 meter skjold. Hvis jeg går gjennom skiva her på 50 meter, så trenger jeg ikke å teste den på 30 meter. Skiva. På 50 meters hold, 36 hagel satt innenfor skiva. Og som vi ser her, gikk alle haglene igjennom 50 meters hold. Så siktet jeg midt i her, men jeg ser at hovedvekta av haglesvermen traff på høyre side. I tillegg så har jeg noen treff nedom fotene her. Så det får vi sammenligne med andre materialer på samme holde. Hvordan vil bly fungere? Vil jeg treffe skiva i hele tatt med ni skudds buckshotten? Vil jeg treffe med vanlig blyammunisjon? Vil det gå igjennom? Det er spørsmålet. Ja, da skal jeg gjenta testen her. Dette her er da den nye buckshoten med ni kula i. Winchester. 70 mm. Prøver vi den på 50 meter så ser vi om det er noe forskjell. Her var det enkelt å telle, gitt. 1, 2 kula har gått gjennom. Så det er bra gjennomtrengningsevne på blyet og på 50 meter. Men det er jo bare to kula som treffer. Så det er jo tilfellig dette her. Ja. På andre, der vi nærmer oss 40 hagel som gikk gjennom finnerplata. Med tungsten og ammunisjon, så har vi jo en mye sikrere drepeevne. Og husk at jeg snakker om et eventuelt ettersøk nå. Ikke jakt. Der er fremdeles holdene som de skal over. Neste ammunisjon jeg tester, det tester jeg på samme skiva. Det tror jeg. Det er vanlig blyammunisjon på 50 meter. Vi ser her også at i tillegg så skulle den gått lavt. Så det er tydelig at blyammunisjon dette raskere enn andre jeg siktet fremdeles her. Her er det blyskudd, 4 mm, eller haglstørrelse 1 da. Her er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hagler som er truffet. Så det designet på denne tungstenammunisjonen er sånn at svermen skal holde i lag mye lenger.
vi så jo at innenfor det samme skiva her, på samme holdet, så traff jo over 40 skudd skiva. Så det nok litt forskjell på dere amoksen og bly, både med måten skuddene er designet for å spre seg senere ut i kulebanen, og at egenvekta er høyere. Nå ser dere det jo at det er bare ett av blyhaglene her som har gått gjennom skiva. Resten, ja, her er to. Ellers er det ingen som har gått gjennom. De har stoppet i den skiva her. Det er mulig å trekke noen konklusjon ut av den testen jeg gjorde her. Nei, det tror jeg ikke. Det var bare en test. Men det jeg i hvert fall har merket er at det er tungsten ammunisjon. Den har en utrolig gjennomtrengningsevne på lengre hold. I tillegg så ser det ut som svermen ikke dett så fort, og ikke å holde seg bedre samlet utover i kulebanen. Har jeg ville skutt under et ettersøk på 50 meter med buckshot. Ja, usikker. Jeg ville ha kortere hold. Her ser vi at det bare er to kuler som har trengt gjennom. Det er, synes jeg, litt lite. Hadde det vært halvparten, så kanskje. Men nå har jeg bare skutt et skudd. Bly skal jo bort etter hvert. Da sitter vi ikke igjen med så mange alternativer. Lismut, heavy shot, tungsten, matrix, stål, og så videre. Og da er det ikke noe tvil om at jeg vil ha valgt den ammunisjonen her. Men det er fryktelig dyrt. Så spørsmålet om jeg vil bruke så mye penger. Men når vi går etter skala av dyr, så skyr vi jo nesten ingenting. Så. Men da bruker jeg gjerne sånn ammunisjoner. Hvis det er sikkert at jeg feller dyret når jeg først kommer ut der.